Kjære tromsværing, nå det alvor, nå det rett før hele valget avgjøres, og det kommer til å bli en thriller av dimensjoner. Så da må jeg bare minne dere på. Vi har en regjering i dag som øker forskjellene mellom folk. Det blir større forskjeller mellom høy og lav. De rike tjener stadig mer, og så blir det flere fattige i samfunnet. Det er da, det er jo til å bli svart i sjela. Det er rundt 100 000 barn som nå lever i fattigdom. Bare her i Tromsø så er det over 800. Dette må vi gjøre noe med. Vi foreslår, og vi går til valg på, at vi skal få hevet barnetrygden. Vi vet at vi vil få løftet mange ut av fattigdom på den måten. Sammen med en serie andre tiltak, blant annet et mer rettferdig skattesystem, sånn at vi får slutt på disse ekstreme ujevnheter som er ferdig med å vokse frem i samfunnet vårt. Og apropos ungdom, hva er det vi gjør med klimaet vårt? Her driver vi på og har en regjering som planlegger å åpne Lofoten, Vesterålen og Senja. Andre partier hiver seg med. Dette må vi få stoppet. Vi vil ha et rent og rikt hav som skal komme kystsamfunnet til gode. Og ikke minst, vi må ta havet tilbake fra oppdrettsselskapene, fra kvotebaroner og fra oljeselskapene. Dette skal komme kystsamfunnene til gode, det skal være bærekraftig bruk av havet. Og så, til slutt, ungdom igjen. Hva skole er det vi tilbyr dem? I dag så er det alt for mange overfylte klasserom rundt omkring. Lærerne sier selv at de har ikke tid til å følge opp hver enkelt elev. Vi må ha flere lærere enn i norske klasserom, så vi må gi lærerne frihet til å drive den undervisningen som de mener best tilpasser hver enkelt elev. Derfor går vi til valg på en lærernorm som vi håper å få gjennomslag for etter valget. Så folkens, måtte stå på å spille det valget her. Det handler om det, hva du stemmer. Jeg kommer i hvert fall til å jobbe som et eller annet, jeg skal ikke si det ordet her, etter valget. Og sånn som jeg har gjort det i 4 år, og kanskje nå er jeg litt klokere enn jeg var da, så kan få gjort enda mer, men da trenger jeg din støtte. Så godt valg!